Det vi skal gjøre i neste omgang, det å se at kvantemekaniske middelverdier for posisjon og impuls oppfyller ligninger som på samme form som de klassiske bevegelsesligningene for henholdsvis posisjon og impuls. Og hvis vi bruker posisjon x og impuls p som våre fysiske størrelser, så vet vi jo at det x dt, som er hastigheten i x-retning, det er jo gitt ved impulsen del på massen. Og det p dt, endringen i impulsen per tidsenhet, den er en størrelse vi kan regne ut med utgangspunkt i potensialet, eller den potensielle energien, som minus dvdx. Og det her er rett og slett Newtons andre lov, fordi at kraften som virker på partikkelen er jo gitt ved minus dvdx. Så her står det egentlig at f er lik dpdt, eller f er lik m gange dvdt, eller m gange akselerasjonen av, om du vil. Vi har vist, eller vi har ikke vist, men vi har slått fast at en kvantemekanisk forventningsverdi av en fysisk størrelse A endrer seg med tida i henhold til ligninga her. Der vi på høyre sida har forventningsverdien av kommutatoren mellom Hamilton-operatoren og operatoren for den fysiske størrelsen A, og konstanten i over å-strek. Og i en dimensjon så vil Hamilton-operatoren være operatoren for kinetisk energi, p i annen del på 2n, pluss potensiell energi, v av x. Potensialet v kunne sånn sett også ha vært avhengig av tida her, men la oss ikke, det spiller ingen rolle for utregninga. Så la oss rett og slett kjøre i gang, og i sammenslengen får vi også litt trening med å regne ut sånne kvantemekaniske kommutatorer. Så vi starter med forventningsverdien av posisjonen, som da ifølge det som står her er i over h strek gange med forventningsverdien av kommutatoren mellom Hamilton-operatoren og posisjonen x. Da er det jo, ja, da har vi for så vidt to ledd der. Vi har kinetisk energi og potensiell energi som bidrar til Hamilton-operatoren. Men siden potensiell energi v av x bare er en ordinær funksjon av x, så vil den kommutere med posisjonen x. Så vi kan bare se på kommutatoren mellom x og kinetisk energi. Da får vi i over 2m og strek gange med forventningsverdien av kommutatoren mellom p i annen og x. Og der vi har brukt også at kommutatoren mellom potensialet og posisjonen x, den blir null. Så la oss regne ut den kommutatoren her. P hatt i annen x. Og ja, vi skal bare starte med å skrive den ut, og så skal vi foreta et aldri så lite triks underveis her. Vi har per definisjon den første operatoren gange med den andre, minus den andre gange med den første. Denne kan vi skrive, hvis vi vil, som p hatt x. Det som står der er det samme som det som står der. Minus, så kommer x'en først, og så p hatt og p hatt.
Det vi skal gjøre i neste omgang er rett og slett å legge til og trekke fra samme størrelse, det vil si til sammen legge til 0, og det har vi råd til. Så vi starter med å skrive opp det første leddet igjen. Så trekker vi fra p hat x p hat, men da må vi også legge til p hat x p hat. Så det vi har gjort her, og rett og slett legge til 0. Og så har vi da det siste leddet. Men da ser vi at hvis vi ser på de to første, så er det noe vi kan skrive som p hat. Så har vi fra det første leddet p hat x minus x p hat. Og slår vi skriver de to siste, så kan vi skrive det som p hat x minus x p hat, og trekke p hat utenfor som felles faktor bakerst. Men da ser vi at den parentesen der, det er jo rett og slett minus kommutatoren mellom x og p hat. Den kjenner vi fra før, så den blir minus i h-strek. Og her står akkurat det samme, så den her må også bli minus i h-strek. Men det er bare en konstant, så da står det p hat ganger med en konstant pluss p hat ganger med samme konstanten. Det må da bli minus 2 i h-strek ganger med impulsoperatoren. Men da har vi svaret på hvordan forventningsverdien av x endrer seg med tida. Den er da i over 2 mh-strek gange med minus 2 ih-strek gange med forventningsverdien av impulsoperatoren. Minus i og i blir til sammen pluss 1. Toeren går mot toeren, og h-strek går mot h-strek. Da står vi igjen med bare 1 over massen her. Så vi får forventningsverdien av impulsoperatoren, men det er jo det samme som forventningsverdien av impulsen, delt på massen. Det ser vi er på samme form som den tilsvarende klassiske ligningen, som sier at endringen i x per tidsenhet, det vil si hastigheten, er lik impulsen delt på massen. Forventningsverdien av x oppfyller akkurat samme ligning med forventningsverdien av impulsen på høyre side. Vi skal gjøre det samme med impulsen, eller forventningsverdien til impulsen. Så vi ser da på endringen i forventningsverdien av impulsen per tidsenhet, som da i henhold til oppskriften er lik i over h-strek gange med forventningsverdien av kommutatoren mellom Hamilton-operatoren og impulsoperatoren. Her vil den kinetiske energioperatoren kommutere med impulsoperatoren. For her inngår bare derivert med hensyn på x, og det spiller ingen rolle hvilken rekkefølge vi tar det her, om vi tar p-hat og så p-hat i annen eller omvendt. Så kinetisk energi kommuterer med impulsoperatoren. Så da står vi igjen med å regne ut i over h-strek forventningsverdien av kommutatoren mellom potensiell energi og impulsoperatoren. Den kommutatoren mellom potensialet og impulsoperatoren regner vi ut ved å la den virke på en bølgefunksjon psi. Da får vi
per definisjon da, potensialet gange impulsoperatoren minus impulsoperatoren gange potensialet, og det skal virke på tilstanden psi. Da er det bare å sette inn for impulsoperatoren, h strek på i gange den deriverte med hensyn på x. H strek på i vil dukke opp i begge ledd, så den kan vi ta utenfor som en felles faktor. Første leddet blir v gange d dx. Andre leddet blir d dx v, og det skal virke på psi. Da får vi h strek på i. Vi får v d psi dx fra det første leddet, så får vi minus deriverte av det produktet, da får vi bruke produktregel igjen. Vi får dv dx gange psi minus v gange d psi dx. Den kan vi stryke mot den, men den blir stående igjen. Så vi har h minus h strek på i dv dx gange psi. Det betyr at den kommutatoren der, det er da lik minus h strek på i gange deriverte av potensialet med hensyn på x. Det kan vi da sette inn i bevegelseslinjen som står her oppe. Og vi får at endringen i forventningsverdien til impulsen per tidsenhet er lik, ja, vi hadde i over h strek. Nå skal vi gange med minus h strek delt på i, og så skal vi gange med forventningsverdien av dv dx. H strek går mot h strek, og i går mot i, så vi står igjen med minus forventningsverdien av dv dx. Og igjen ser vi at vi har fått en bevegelsesligning for forventningsverdien av impulsen, på nøyaktig samme form som den tilsvarende klassiske bevegelseslinjen, som er Newtons andre lov, dpdt lik minus dvdx, som jo da er kraften som virker på partikkelen. La oss oppsummere det her. Det vi har gjort i første omgang er i en dimensjon, og sett at forventningsverdien av posisjonen endrer seg per tidsenhet som forventningsverdien av impulsen delt på massen. Og vi har at ddt av forventningsverdien til impulsen er lik forventningsverdien av minus dv dx. Generalisering til tre dimensjoner, det betyr jo at vi skal erstatte x med posisjonsvektoren r. Vi må erstatte impulsen P med impulsvektoren P-vektor, der og her da. Og i stedet for minus dv dx, så får vi minus gradienten til potensialet V. Så det skulle bli noe sånn, ddt av middelverdien av R-vektor, lik middelverdien av P-vektor delt på M, og ddt av impulsvektorens forventningsverdi gitt ved middelverdien eller forventningsverdien av minus gradienten til potensiell energi. Alt det her er det vi kaller for Ehrenfests teorem, som da knytter forbindelsen mellom klassisk mekanikk og hvordan kvantemekaniske forventningsverdier endrer seg med tida.